hadde jeg sett en dame som hadde på refleksvest. Om bilene ser oss hvis vi har på det, og da blir vi ikke kjørt på, da stopper bilene. Når det er mørkt, så er det viktig å ha på det. Veldig viktig. Hvis vi ikke har på refleks, da kan vi bli kjørt på. Jeg har alltid på meg som vest. Hvis refleksen er skitten, da funker den ikke. Det sier mamma og pappa. Når man bruker refleks, da kan man se. Hvis man glemmer å ta på det, da kan man ikke se. Da blir det sånn. Men før så kalte jeg det for redningsvest.